På vegne av Norges fotballforbund og Molde fotballklubb vil jeg få lov til å ønske hjertelig velkommen den historisk følelsesladda og minnerik seremoni der vi skal dele ut gullmedalje og trofé til vinnerne av årets tippeliga og som selvfølgelig Molde fotballklubb! Til å dele ut medaljen vil jeg at dere skal ta godt imot politikorpset, MFKs egne Torkil Bragstad, Jan Fugerseth, Harry Hestad, Jon Hoan, Kåre Ensås, klubbens leder Erik Berg og Norges fotballforbunds president Yngve Hallén. Thank you, girl.
Yeah.
tatt imot vår alles kjære Ole Gunnar Solskjær! Det kjempeskyld at guttene her feirer sånn. De har fortjent det. Men først vil jeg rette en takk til støtteapparatet mitt. Mark, Richard, Erling, Stig, Leif Arne, Lasse, Tore, Torolf, hele gjengen som har vært med. Dere har betydd mye for oss. Så den jeg utrolig privilegiert som er en så bra støtteapparat. Stort takk til dem, dere får gratulere dem så mye, det var helt fantastisk fra første dag. Og dere, 12. mann, supportere, dere har betydd utrolig mye helt fra Fredrikstad-kampen, så har dere stått her og jublet og virkelig vært den 12. mann. Og den 13. mann, det er Tornegrotte.